Flott. Tusen hjertelig takk for det. God formiddag alle sammen. Hyggelig å se så mange delta aktivt I debatten. Det lover jo veldig bra. Jeg blitt invitert til å snakke litt om flere I arbeid og hva vi gjør for å få flere over fra trygd og over på jobb. Og jeg tenkte jeg skulle også snakke litt om utfordringsbildet, altså hva det vi egentlig står overfor, hvilke utfordringer vi har, og som vi nødt til å løse. Og så vil jeg si litt om hva det vi har gjort, og ikke minst også hva vi tenker å gjøre litt fremover. Og nå skjønner jeg vel at Nicolai var vel kanskje også litt innom dette på sin innledning I går, så noe overlapp blir det kanskje. Det jo for så vidt bra at vi har samme oppfatning av hva som utfordringene, men jeg kommer til å gå litt grunnere inn I det. Så, som dere vet, vi kom I mål på Jeløya. Det utrolig bra. Jeg veldig glad for det. Ikke minst, vi I Oslo har jo lang tradisjon og mye erfaring med å samarbeide bredt på borgerlig side. Og det at vi klarte å lykkes nå og få et bredere alternativ, det veldig bra for Norge. Og det også bra for borgerlig side. Så selv om vi ikke en flertallsregjering, det skulle jeg gjerne ønske at vi hadde vært, så I hvert fall fundamentet vårt nå bedre. Og det lover veldig godt for det arbeidet vi skal gjøre fremover også. Og stemningen veldig, veldig god. Så det lover godt. Men gjennom de samtalene og den plattformen som partiene ble enige om på Jeløya, så var det noen utfordringer som vi ønsker å adressere, og som vi ønsker å invitere Stortinget til å være med på å løse. Og det ene jo at vi skal omstille norsk økonomi for å skape en større vekst, nye arbeidsplasser, og at vi skal få flere bein å stå på. For det noe som oljeprisfallet viste oss for fullt I 2015, ja, så var det jo den enorme avhengigheten vi har av olje- og gassektoren. Da prisfallet gikk fra var det 120-130 dollar fat og ned til 27, det var enorme inntektstap for Norge, og viste virkelig hvor viktig det for oss at vi klarer å få flere bein å stå på, som kan bære oss gjennom tøffe tider. Det andre at vi skal oppfylle Norges klimaforpliktelser, slik at vi også tar vår del av ansvaret for de klimautfordringene vi står I. Den tredje utfordringen som vi adresserte var jo å skape et mer inkluderende arbeidsliv. Alle snakker om fremtidens arbeidsliv, om den teknologiske utviklingen, alle jobbene som kommer til å digitaliseres bort. Hvordan skal vi klare å skape et mer inkluderende samfunn når mange av de arbeidsoppgavene eller mange av de jobbene som før det var lettere å inkludere personer kanskje med hull I CV-en inn I blir borte? Den fjerde å skape mer bærekraftige velferdsordninger. Jeg skal gå dypere inn I det etterpå, hvor man ser hvilken mismatch det mellom inntektssiden og utgiftssiden vår. Altså når man snakker om bærekraft nå, og at det kommer til å slite I fremtiden, så fremtiden her akkurat nå. Vi ønsker å redusere fattigdom og utenforskap. Det for mange som rammes av det I dag. Og vi ønsker å gjennomføre et integreringsløft. Så det store, tunge utfordringer, så vi mener at det viktig at vi prioriterer fremover om vi skal klare å løse oppgaven og skape et mer bærekraftig velferdssamfunn. Dette det som regjeringen også før utvidelsen til Venstre også snakket om, å sikre bærekraft eller sikre generasjonsregnskapet som vi opptatt av. Det viktig for oss. Gjennom generasjoner så har vi klart å bygge et velferdssamfunn som vi stolte av, og som vi kan være stolte av også. Vi har et godt sosialt sikkerhetsnett. Inntekten relativt gjenfordelt sammenlignet med mange andre land, også land som vi kan sammenligne oss med. Vi har gode velferdstjenester som universelle og som finansiert av fellesskapet, som utdanning og helse, som vi opptatt av at også skal være finansiert og som skal være gratis. Og det også viktige forklaringer på hvorfor det små forskjeller relativt sett I Norge. Og vi ser også at inntektsforskjellene I mindre grad enn I andre land går I arv.
Og det jo det som på mange måter også gjør Norge til Norge, og som vi setter pris på, tror jeg. Det aller fleste også setter pris på I Norge, og det sånn vi ønsker at det fortsatt skal være også I årene fremover, og at det sånn det skal være også for barn og barnebarn. Men så vet vi jo at vi har jo ingen garanti for at det skal være sånn. Det jo ikke en gudegitt at det skal være sånn for evig alltid. Dette noe som vi må jobbe for hele tiden gjennom politiske vedtak og politiske beslutninger. For en viktig forutsetning for at vi skal kunne ha disse velferdsordningene fremover, ja, det jo at flere I jobb, at flere jobber mer, og at flere jobber lenger. Og klarer vi ikke å få til det, ja, så vil også velferdsordningene våre være mer truet. Det arbeidskraften som vår aller, aller viktigste ressurs, og det betyr jo at det må lønne seg for den enkelte å jobbe. Det må være mer lønnsomt å jobbe enn å ikke gjøre det. For mange grupper I dag så det ikke realiteten. Og det ingenting som betyr mer om vi skal bekjempe fattigdom og utenforskap enn å få folk I jobb. Vi skal også klare å inkludere alle, eller I hvert fall enda flere, I samfunnet, og det en veldig stor og krevende oppgave som vi nå skal gyve løs på. Og vi ser jo det, at det vil ikke vi klare alene. Regjeringen vil ikke kunne klare det alene, vi avhengig av at alle bidrar på det, både privat og offentlig næringsliv. Og så har vi noen utfordringer. Denne foilen viser verdiskaping per årsverk I noen utvalgte næringer. Petroleumsnæringen, oppdrett, tradisjonell industri, IKT og el, gass og vannforsyring. Og det du ser her at arbeidstakerne I petroleumsnæringen, det ingen næringer som rekker petroleumsarbeideren til knærne engang når det gjelder verdiskaping og inntekter til fellesskapet. Så når man snakker om at man skal skru av lyset på norsk sokkel og avvikle olje- og gassnæringen, så må man se det forholdet der. For konsekvensen av det vil jo være et dramatisk inntektsfall for Norge. Så det betyr at om vi nå skal, altså vi skal jo, vi sier jo at vi skal man regner med at man skal fase ut mye av oljeproduksjonen, at man skal gjennom det grønne skiftet, at man skal ivareta våre klimaforpliktelser også der. Men dette viser jo hvor viktig det at når vi skal gjøre dette, ja, så må vi samtidig klare å utvikle industri og arbeidsplasser som kan bidra til det inntektsfallet. For hvis ikke, så går ikke regnskapet ihop. Gjennomsnittlig verdiskaping for en oljearbeider 8,3 millioner kroner. I oppdrett så det 2 millioner kroner. Det et misforhold som flere må forstå at vi nødt til å klare å dekke inn om vi skal få regnskapet til å gå ihop. En annen utfordring jo den som også mange av dere helt sikkert kjenner godt til. Det jo antall yrkesaktive bak hver pensjonist. I 1967 så det 3,9 yrkesaktive per pensjonist. I 2003 så det 2,6. Og 2050 så det 1,6 personer. Og det sier seg selv at hvis de som bærer byrdene skal klare det, så må flere være med og bære byrdene, eller så må byrdene reduseres. Dette jo enkel husholdningsøkonomi, som vi også må huske på at gjelder for staten. Når man ser på tallene, det kanskje ikke alle som ser det like greit her, men den viser jo For eksempel, det like mange som går på uføretrygd som det arbeidstakere I industrien, I jordbruk og skogbruk og olje- og gassproduksjon og tjente tilknyttet av dette til sammen. Så det sier noe om forholdet mellom yrkesgrupper og folk på helserelaterte ytelser. Og vi jo opptatt av at hvis vi skal klare å ha en velferdsstat, så kommer den ivaret av de som ikke kan jobbe. For det alltid personer som ikke kan jobbe på kort sikt, på grunn av midlertidig sykefravær, eller som av andre grunner ikke kan jobbe I det hele tatt. Og skal vi klare å ivareta dem som ikke kan, ja, så må vi passe på at alle vi som kan faktisk også jobbe mer. For de som taper mest på at regnskapet ikke går ihop, ja, det jo de som mest avhengige av at vi har gode tjenester. Og det de som vi opptatt av at vi skal kunne klare å ivareta. Og vi ser nå at andelen på helserelaterte ytelser, ja, den jo langt høyere enn det den var for 30-40 år siden. Og en av de diagnosegruppene som vokser mest,
Ja, det jo sånt muskel- og skelett, lettere psykiske lidelser, og det jo veldig ofte lidelser hvor jobb faktisk ville vært helsefremmende. Så det så viktig at vi husker på. Disse gruppene, det siste de gruppene egentlig trenger, jo for lov til å være i fred hjemme. Det vil antageligvis for veldig mange gjøre helsesituasjonen vanskeligere. Så når vi ser på verdien av arbeid har jo vært det som alle har snakket om på nyåret, ikke minst fordi NHO hadde det som navn på sin konferanse i år, men verdien av arbeid viser jo at det jo nettopp arbeidsinnsats. Når man spør hva skal man leve av etter oljen, jo det arbeidsinnsatsen vår. Det det vi skal leve av etter oljen. Verdien av vår fremtidige arbeidsinnsats mye, mye mer verdt enn petroleumsformuen, finanskapital og realkapital. Fire ganger så mye. Og dette må vi aldri glemme, det jobb. I tillegg til at arbeid adler mannen, så det det vi faktisk skal leve av også fremover. Og så vise hvor viktig det at vi klarer å skape flere jobber og inkludere flere inn i jobb. Og nå ser vi jo at veksten i økonomien den er på vei opp. Vi ser at ledigheten på vei ned, og vi ser at også flere kommer seg i jobb. Flere kommer seg også inn i heltidsstillinger. Blant annet flere kvinner kommer over i heltidsstillinger, og det veldig bra. Men det som kan vi ha sett på en måte etter det fallet 2015, så ser vi at ledigheten har gått ned noen måned for måned. Det skapes jobber, bedrifter mer optimistiske. Men jeg veldig opptatt av at vi må ikke tro at jobben nå gjort. Fordi det den ikke. Vi må ikke lene oss tilbake og tenke at ja, da kan vi gå tilbake til sånn som det var og bruke penger og holde på. Vi nødt til å gå gjennom fortsatt en stor omstilling. Skal vi klare nettopp å få flere bein på og stå på, sørge for at flere næringer med på og bidra med penger inn til statskassa. Så vi har en god og viktig jobb nå å sørge for at de der ute som skaper verdier, som skaper arbeidsplasser, også har rammebetingelser til å kunne klare å gjøre det. Og det også den første av de seks hovedutfordringene som regjeringen enige om, at vi skal nettopp omstille norsk økonomi for å skape vekst, nye arbeidsplasser, og nettopp sikre at vi får flere bein å stå på. Og da jo nøkkelen at vi klarer å skape flere lønnsomme jobber som produktive og bidrar inn. Og så vi jo godt i gang, vil jeg jo mene. De siste budsjettene etter oljeprisfallet så var vi jo nettopp opptatt av at tiltakspakkene våre, de skulle rette seg mot de bransjer og de regioner som merket nedgangen mest. Det vil si olje- og gassrelatert industri, primært på Sør-Vestlandet. Det betyr ikke at alle pengene gikk til Sør-Vestlandet, men til de næringer og bransjer som merket den nedgangen mye. Det handlet om store samferdselssatsinger, både fordi vi det hadde vi forstått uavhengig av nedgangen i oljeprisen, fordi vi mener at samferdsel, bygge, knytte landene sammen, sørge for at næringsliv får varer og tjenester lett fram. Det har vært viktig for oss i seg selv. Men da oljeprisfallet kom, så økte vi jo samferdselsbudsjettet ytterligere for å sørge for at blant annet bygg- og anleggsbransjen, som merket nedturen, skulle holde hjula sine i gang. Vi har vært opptatt av å forenkle lover og regler for næringslivet. Vi vet at næringslivet har vært opptatt av at det har vært utrolig mye byråkrati og regelverk som kostbart for dem. Der har jo Monica Mæland gjort en viktig jobb for å forenkle. 15 milliarder kroner har blitt forenklet bort siden 2011. Viktig for norske bedrifter. Og vi skal fortsette den forenklingsarbeidet fremover, nettopp for å gjøre det mer lønnsomt og enklere å drive virksomheter i Norge. Og gjennom skattepolitikken så har vi redusert også skattebyrden med 26 milliarder kroner. Det klart at det var også noe av det som var utfordringen, tror jeg, for Arbeiderpartiet i fjor, når de lovet å sende skatteregning ut på 15 milliarder kroner. Det finnes jo ikke en bedrift der ute som nå har jobbet så hardt for å klare å komme seg gjennom den nedturen, som trengte den skatteregningen. Tvert imot, det var jo det siste de trengte når de satt der med tomme ordrebøker og forsøkte å omstille seg fra olje til andre bransjer. Og det jammen ikke bare å skulle klare å gjøre det og samtidig få disse regningene. Vi har store satsninger på forskning og innovasjon. Det var jo det som egentlig man burde gjort i de gode årene. Da burde man ha satset på forskning og innovasjon. Men det den forrige regjeringen gjorde, det var jo å sette seg på et hvileskjær.
forskningsmessig I en tid hvor man virkelig hadde behøvd og brukt mye penger på næringsrettet forskning og innovasjon. Men vi gjorde det da vi kom inn. I 2018 så foreslo vi, og heller har vi gått inn for å bruke 9 milliarder kroner på det, som nesten en fordobling fra 2013, og det jo viktig. Og så ser vi da at ja, det resultater av det. 50 000 nye jobber har blitt skapt. Arbeiderpartiet mente at det sa jo fjor I valgkampen, det skapes ikke nye jobber. Jo, det gjør det, 50 000. Vi skulle ønske at man hadde skapt enda mer. Men 50 000 jobber skapt, og det som kanskje viktigst, at flertallet av de jobbene skapes I privat sektor. Og det det vi trenger nå, flere lønnsomme bedrifter I privat sektor som betaler skatt og bidrar inn. Og dette jo nettopp resultatene av store samferdselssatsinger, av næringsrettet forskning og innovasjon, av en økonomisk politikk, skattelettelser og annet, som gjør at det lettere og bedre og mer lønnsomt å skape bedrifter. Men selv om politikken så langt har virket og begynner å gi resultater I form av at det skapes jobber og ledigheten går ned og optimismen også begynner å stige, så vi jo ikke, så vi jo ikke I nærheten av å være I mål. Fortsatt så trenger vi å bruke tid og ressurser på omstilling, innovasjon og gründerskap. Det ikke lenge siden vi så at Norge driver og klatrer nå oppover på rankingen på land der lett å starte virksomhet I. Det bra. Vi trenger nettopp å heie fram de som ønsker å starte virksomhet, fordi vi avhengig av at skal flere også ta sjansen på å sette gård og grunn I pann for å etablere seg, så må det også være lettere for dem å kunne gjøre det. Så vi ønsker fremover nå regjeringen og gjøre det enda lettere ved å fortsatt senke skattenivået, fortsette å redusere kostnadene ved å forenkle. Vi skal jobbe mer med å utvikle Norges hva skal si, komparative fortrinn. Altså, når mange spør om hva vi skal leve av etter oljen, så det jo krevende for politikere å skulle plukke ut bransjer. Men det vi vet ganske sikkert at vi med all sannsynlighet kommer til å leve av våre naturressurser. Havet kommer fortsatt til å være en sektor, om man kan si det, som vi skal utvikle videre. Men vi kan styrke Norge som sjømatnasjon og sikre gode markedsavganger for norske produkter ute, og vi skal også utvikle norsk næringsliv videre, blant annet gjennom de teknologiutviklingene og den teknologien som vi besitter, og som ikke minst oljenæringen har gitt oss. Og så skal vi da inkludere flere I arbeidslivet, så mange av dere sikkert også fikk med seg fra Jeløya. Et av de første som lakk ut fra Jeløya, det var at regjeringen ønsket å sette I gang en inkluderingsdugnad. Få nettopp flere av de som står utenfor inn I jobb, og jeg har jo vist dere noen foiler og grafer som viser betydningen av og hvorfor det helt nødvendig at vi klarer å inkludere enda flere. Vi må kvalifisere flere til å få jobb. Vi vet at veldig mange av de som står utenfor I dag har ikke utdanning, eller de har feil utdanning. Så vi trenger å kvalifisere flere. Det vil styrke den økonomiske bærekraften vår, men det vil også styrke den sosiale bærekraften vår, at vi klarer å få til enda bedre inkludering av de som står utenfor. Hvis du ser litt på Oslo. Oslo jo en by med forskjeller, det ser vi jo også her. Her ser vi de mørkeste blåfargene, det der hvor ledigheten over 3%, og den litt lysere hvor det 2,3, og så det under 2% I de helt lyse blå fargene. Det ikke helt overraskende at resultatene her sånn som det de men det som vi ser også I Oslo, det jo at arbeidsledigheten går ned måned for måned over hele byen. Så når Raimond ønsker å få en krisepakke for Oslo, så det ikke så veldig mange som har veldig forståelse for det. Altså klart at Oslo ligger egentlig ganske bra an, og vi ser at det stor etterspørsel etter arbeidskraft I veldig mange bransjer, også I Oslo, ikke minst helse- og sosialfag jo et av de yrkene som det virkelig etterspørsel etter nå. Så vi ser at det går også riktig veien også her. Så det vel nesten ikke et fylke, tror jeg, nå heller, som ikke opplever det samme, så det veldig bra. Men det jo fortsatt en del grupper som vi ser at vi sliter med å få jobb, det ser vi også I Oslo.
mange personer med minoritetsbakgrunn som kanskje mangler norskkunnskaper eller som mangler de kvalifikasjonene som kreves i arbeidslivet her, det det som vil være viktig å jobbe enda mer med. Noe det som kanskje utfordring jo det man snakker om sysselsettingsandel. Det jo kanskje litt sånn teknisk begrep å snakke om det, men sysselsettingsandelen handler jo om hvor stor andel av den yrkesaktive befolkningen faktisk i jobb. Altså yrkesaktiv befolkning da definert som de mellom 15 og 74. Så det ganske stort spenn, og mange av de vil jo ikke være i jobb. De enten så går de forhåpentligvis på skolen, eller så de pensjonister. Det jo lov til å pensjonere seg fortsatt. Men vi ser jo at den har falt jevnt og trutt fra 2008. Men vi så i 2017 for første gang at den begynner å flate ut og gå riktig vei. Noen av hovedårsakene til at sysselsettingsandelen har falt fordi vi blir flere eldre. Altså 46-kullet ble jo pensjonister i fjor, og det var jo stort kull. Vi har hatt økende innvandring, de har tradisjonelt lavere sysselsettingsandel enn majoritetsbefolkningen. Og vi ser at flere unge velger å utdanne seg, og det siste jo isolert sett veldig bra. Men vi jo avhengig igjen, som jeg har sagt hele tiden, å få flere av de som på utsiden på innsiden. Men det som bra nå at andelen begynner å flate ut og gå i riktig retning, og så håper jeg, og skal i hvert fall jobbe for, at det ikke et kortsiktig blaff, men at det en starten på en ny trend, og det vil være veldig viktig for Norge. Og så vet vi jo litt om hva det som virker, altså hvilken type tiltak det som bidrar til å få flere i jobb. Jo, det vi vet, det at økonomiske insentiver, ja det virker. Altså hvis man innretter skattesystemet og trygdesystemet vårt på den måten at det vil lønne seg mer å jobbe enn å ikke jobbe, ja så ser vi at det har effekt på sysselsetting. Da man fikk til pensjonsreformen i privat sektor, hvor det gjorde det mer lønnsomt for eldre å jobbe lenger, ja, så begynte eldre å jobbe lenger. Vi vet at subsidier, altså lønnstilskudd for eksempel, ja, det ser vi det virker. Der hvor arbeidsgivere tør å ta sjansen på å ta inn en til, og vedkommende har med seg et lønnstilskudd inn, det vil si at man reduserer arbeidsgivers risiko, ja, så ser vi at man raskere kommer over i jobb. Vi vet at tett individuell oppfølging, altså hvor du følger opp personer veldig, veldig tett hele veien, leier det gjennom på en måte, ganske, ganske kostbart, men vi ser at det har god effekt på å få folk fra trygd over over i jobb. Vi vet at aktivitetsplikt, gradering og sanksjoner, det vet vi at virker. Da vi innførte aktivitetsplikt for unge sosialhjelpsmottakere i fjor, for eksempel, noe som SV beskyldte oss for å kalle for tvangsarbeid, det ser vi virker. Det er fortsatt for tidlig å ha en nasjonal, altså vi evaluerer det, det litt for tidlig å si noe om de endelige resultatene, men alle kommunene jeg besøker og snakker med, alle NAV-kontorene som praktiserer det, de sier at det virker. Mange, når de blir stilt krav til, så skal det være sånn, så gidder jeg ikke. Altså, da kan jeg like gjerne begynne på skolen, eller et eller annet, ikke sant? Så det har faktisk god effekt. Mange av ungdommene jeg har snakket med, det de sier at ja, de må jo innrømme at, når jeg spurte hva synes dere å få liksom, NAV på nakken og aktivitetsplikt og sånn, og så sier de, ja, de må innrømme at til å begynne med så var det noe dritt. Men de synes det var veldig bra, tross alt, for det var det som fikk dem opp, og det var det som fikk dem ut, og det var det som faktisk gjorde at de fikk seg en jobb. For det klart, det å leve av sosialhjelp, det ikke spesielt lukrativt. Så aktivitetskrav, gradering og sanksjoner, ja, det virker. Og så vet vi at opplæring og utdanning, ja, det hjelper. Det virker også. Det å sørge for at folk får kompetanse, det har god effekt. Så det som vi skal satse på fremover nå, det er jo forstått mye, men innenfor arbeidsområdet så vil det være tre ting som viktige. Det vil være inkluderingsdugnaden, hvor vi har satt oss også ganske store, hårete mål. 5% av alle nyansettelser i staten nå skal være personer som har hull i CV-en, har nedsatt arbeidsevne eller annet. Det vil være viktig å få til. Men her vil jo da type lønnstilskudd og andre virkemidler være viktig.
vi har jo forsøkt også begynt mye av dette arbeidet her sånn, altså vi har jo pensjonsreformen som innom, altså den virker for privat sektor. Vi sitter nå og forhandler med organisasjonene med å få til også en pensjonsreform I offentlig sektor, som gjør at også offentlige ansatte får mer uttelling av å jobbe lenge enn å gå av tidlig. Vi skal reforhandle IA-avtalen, altså avtalen om et inkluderende arbeidsliv. Den ble inngått I 2001, staten har brukt 21 milliarder kroner på den, og den har ingen effekt. Det litt krevende. Så det som jeg har sagt til organisasjonene nå, når avtalen går ut I løpet av dette året, det at hvis vi skal inngå en ny avtale om inkluderende arbeidsliv, så vi nødt til å inngå en avtale, kanskje med andre virkemidler, som gjør at vi faktisk oppnår resultater. Vi kan ikke fortsette å hive gode penger etter dårlige tiltak, når vi ser at ikke de virker. Skal jeg bruke 1 milliard året på dette, så må jeg vite at det faktisk også får folk I jobb. Vi har satt ned sysselsettingsutvalg, som har et langt mandat. Det ledet av Steinar Holden, en anerkjent person. Hvor noe av det som mandatet der sier, at man skal både se, det strukturelle forhold med arbeidsmarkedet som gjør at folk ikke kommer inn? Og de skal også se på, det noe med inntektssikringsordningene våre? Er de innrettet sånn at de gjensidig påvirker hvordan man hvor man ender. Det for eksempel sånn at det tross for at veldig mange av de unge som havner på mange av de unge som havner på AAP I dag personer som mangler kvalifikasjoner. Hvorfor havner de ikke da I kvalifiseringsprogrammet? Veldig rart. Kan det være noe med innretningen? Kvalifiseringsprogrammet kommunalt har lavere ytelse, AAP statlig høyere ytelse. Jeg skal ikke si at det det som grunnen til at man havner på helserelatert ytelse, men det kan være det. Så vi får se. Vi skal ha en kompetansereform. Dette var en av hovedsakene til Høyre I valgkampen også. Og sørge for at man ikke går ut på dato. At flere får seg etter- og videreutdanning. At man sørger for at flere også oppdateres etter hvert som samfunnets behov og bedriftens behov endrer seg. Integreringsløft. Helt avgjørende. At vi klarer nå å få enda flere av de som kommer til Norge. Ja, vi skal ha en streng innvandringspolitikk. Men vi skal sørge for at de som kommer til Norge, at de også integreres raskt I arbeidslivet. Fortsatt sysselsettingsandelen for lav, med de utfordringer det har for samfunnet selvfølgelig, vi trenger arbeidskraften, men også de utfordringer det har for den enkelte, som ikke vil kunne klare å forsørge seg selv og sin familie ved egen inntekt. Og her det jo innenfor integrering, dette jo noe som også Fabian kunne holdt lange innledninger om, blant annet behovet for å endre introduksjonsprogrammet. Som da Justisdepartementet evaluerte, og som viste at introduksjonsprogrammet, ja det så store variasjoner, og mange steder så dårlig, at det jammen ikke rart folk ikke kommer seg I jobb. Det verste stedet var jo der hvor den flyktningen som hadde lært mest norsk, ble satt til å undervise de andre. Det ikke rart man ikke lykkes da. Det jo et hån mot disse som da faktisk ønsker å komme seg I jobb. Og så blir de satt så langt tilbake. Så til slutt så skal jeg bare si, helt avslutningsvis, skal vi klare å inkludere flere, skal vi klare å få flere folk til å jobbe, skal vi klare å få til flere jobber, ja, så vi avhengig av et trygt og godt arbeidsliv, fritt for arbeidslivskriminalitet. Det I dag så mye arbeidslivskriminalitet som negativt for den enkelte arbeidstaker, som svindles og utnyttes for rettigheter, for lønn, som jobber under helsefarlige forhold. Det en trussel mot det seriøse arbeidslivet. Det jo ikke mulig for seriøse arbeidsgivere å konkurrere med folk som ikke betaler lønn, skatt og moms. Og det negativt for samfunnet, nettopp fordi vi også mister store skatteinntekter. Så vi helt avhengig av at vi klarer å holde trykk oppe, blant annet mot arbeidslivskriminalitet, kampen for det seriøse arbeidslivet, for at man skal klare å få enda flere av de seriøse bedriftene til å vokse seg store og være levedyktige fremover. Så det det vi skal... Og det viktig at det Høyre også snakker mye om, at vi skal legge til rette for et seriøst, trygt, organisert arbeidsliv, for det tjener landet vårt
vel, og det det vi også skal gjøre. Styrke kampen mot arbeidslivskriminalitet. Vi skal også gjennomgå strafferammer I lovverket. Vi har nødt til å være mye strengere mot de slemme for å sørge for at de snille får et bedre muligheter. Så da har vi fått på plass en plattform. Den veldig god. Den fanger opp de store utfordringsbildene, den prioriterer det som viktig fremover. Og det som vi helt enige om, alle partiene I regjeringen, alle tre, ja, så det nettopp det å skape bærekraftig velferdssamfunn, og at vi klarer å skape flere bedrifter og gode rammebetingelser for det, ja, det kanskje noe av det viktigste vi skal gjøre fremover. Så det var det. Tusen takk for meg.